Stor åpning av seg her, Jalla opp av farten. Og så er det Svava, og så er det nesten at han kommer til Åsland, og så kommer han likevel, og så er det bare fire. Her får Åsland. Hansen blir med, bra brannspiller nå, når du den? Ja, det gjør du. Får den inn foran, og det er godt spill, og der er det fem. Den er inne. Og Svava. En Alexandra Jóhannsdóttir gerir vel og Guðný með fyrirgjöfuna inn á teginn og það síðan skoti og þriðja marki komið, Svava Rós Guðmundsdóttir, varamaðurinn að skora þriðja. Bra slott. Gudmundsdottir, hun gjennom her da? Gudmundsdottir fortsatt. Setter den i mål for Røa, som oppe i 2-1-ledelse. Det er en grusom... Røa kan få et skudd, og det er bra skudd også, ned i langhjørnet. For Vindheim Jørgensen slår langt der mot Åsland. Der ramler oss Svava. Svava skyter, og der er det skåring! 1-0 til Røa. Svava Gudmundsdottir. Kommer en god sjanse. Røa får slått den inn i mål. Det gjør de faktisk. Etter ett minutt så skårer Røa. En drøm. Og Gudmundsdottir rett i angrep. Keeper kan plassere den. Den går rett i kassa den fra Gudmundsdottir. Blir to mål. Den lykkes med det. Veldig fin ball til Rebecca Holum, som har fritt fram mot målet til... Avansnes spiller i stedet for på...